Stjørdalsblink skal spille i dag. Vi går inn som et rakettlag. Fair play skal vi stå for vi. For vi spiller fotball vi. Herlig! Nå kan dere kommer på fotballkamp også, og vet dere hva? Spillerne blir så glad når dere roper til dem. De synes det er kjempeartig at man heier dem fram. Skal vi prøve det en gang til? Skal vi ta hele ropet, så begynner dere sammen med meg? Er dere klare? Stjørdalsblink skal spille i dag. Vi går inn som et rakettlag. Fair play skal vi stå for vi. For vi spiller fotball vi. Yeah! Kjempebra!